Jag spelar igen då. Hej allesammen. Och välkommen till Backlog Podcast. Vi spelar in nu. Okej. Okay. Vi snackas, det var allt. Ses ut som två månader. Utan att säga någonting. Hej, vi är inne i här länge. Ja, och det tog 2 veckor. Ja. Sorry about that. Blir det 2 veckor när detta är ute? Ja. Ja, okej. Okay. Jag har så tärning länge, så jag vet inte. Det känns mer. Den förvirrande tid. Ja. Det är inte alltid allt passar. Och det är ingenting med tilltag att göra. Det är bara ja. Oss det, det är bara oss, det är inte bara mig. Det visar problemet, inte dockar. Det är mig, det är bara mig. Det är bara det är mig, det är inte dig, Kim. Det är dockars fel. Det är kun dockars fel. Sorry. Och så går det på att gillet att höra resten av podcasten. Så har det inte varit ett problem här. Ina har corona. Tänk hvis folk är nyna och bara, okej. Fortsatt dö. Ja. Fortsatt dö. Sälv om Dan, ju mer du säger han är död, ju mer du denial för varje episode. Daniel dör han. Daniel dör. Ser bara så stöt i nacken. Han är död. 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 Slapp av. Ingen likar han. Ingen likar han. Disclaimer. Vi vet inte om Ina har corona. Kanske hon har det. Kanske hon inte har det. Det är sånt det är att leva i dessa tider. Hon tar en test. Jag tvivlar extremt på att hon har det. Men you know, hon vill bara vara säker på att hvis hon plötsligt har det så dukar hon upp här. Så är det sån live reaction av hur du smittar någon i en och en halv timme. Det kan sånne highlight, sånne spittpartikler i luften, så bare sånn der på den avgjørende spittpartikkel som Kim pustet inn. Og så gjør de en sånn Jimmy Neutron zoom in, der de bare sånn går inn i organene, og så zoomer det rett ut av munnen igjen, og så er det sånn fortsatte samtalen. Ja. Og det er så dårlig klippet at du ser Nickelodeon-logoen enda, oh så jeg har liksom ikke croppet den vekk. Og Shutterstock-logoen. Kvaliteten er på sånn 360, tilbake til 1080. Så, oi, oi, oi. Nei, men jeg har ikke det har skjedd litt hos meg. Ja. Både private ting og gossip-ting. Og det har skjedd mye hos deg, tipper jeg. Jeg har sett 6 filmer de siste 2 ukene. 6 filmer? Wow, du så Star Wars? Nei. Du så Harry Potter? Det er 8 filmer! I'm sorry. Jeg så Maze Runner-trilogien, og jeg så John Wick-trilogien. Ja, ok. Ja. Det er jo samme univers, selvfølgelig. Ja, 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 obviously, obviously. Etter John Wick så bygger de en spærmur. Trump fikk ønsket sitt. I'm sorry. Jeg så den første Maze Runner-filmen. Når han var ute? Tror jeg. Kan han, jeg så han på kino til og med. Jeg kan ikke huske det. Jo, jeg tror jeg husker du nevnte det. Og det var den første også, ja. Jeg tenkte sånn, wow, for et interessant konsept. Ja, når Maze Runner var faktisk en Maze Runner-film. Ja. Ja. Og selvfølgelig, veldig, veldig sånn... Hunger Games veldig Twilight. Hva heter den andre? Den der Divergent. Divergent, ja, det er veldig sånn Divergent Hunger Games. Sånn ja. Adult folk teen lever novel. I fattigdom, men det er masse moderne teknologi, men det er liksom litt umoderne teknologi. Og de fattige folkene er tilfeldigvis dritsjekke, ja, ungdommer, you ja. know. Team romance-geier med litt kule ideer av og til, det skal jeg innrømme. Å, oh, ja, ja, ja. Spørsmålet, altså Divergent var jeg litt sånn, jeg har aldri likt, jeg har kun sett 1 og 2, og jeg hatet de ekstremt mye. Og jeg gledet meg til å se henne. Jeg så faktisk de også, jeg så 1, 2 og 3. Ok, du har sett mer av meg, jeg har bare sett 1 og 2, jeg stoppet alle 2. Jeg vet ikke hvorfor, jeg så 2 fordi jeg anmeldte filmen på den tiden, ja. Så da måtte jeg se alt, og det var tortur. Men ikke se 3. Grunnen nei, jeg skal ikke sende se 3 er jo fordi at de skulle jo lage en 4, men den ble kanselert. Ja, jeg hørte det. Og så skulle de lage 4-eren om til en tv-serie, men den ble også kanselert fordi at i kontrakten så var det noen som hadde skrevet at hei, alle ting som blir produsert av Divergent skal være på kino. Mm. Alle filmer, alt som blir produsert skal først vises på kino. Ja. Det er sånn, åja, men da kan ikke vi lage serie da. Så, nei, og så regissøren straks seg, og så ja, nei, det ble... Ja. Det blir aldri noen 4, og det kommer aldri til å bli det. Nei, og det er like greit. Men, jeg husker jeg var interessert i Maze Runner, og jeg tenkte, sånn som jeg gjør med alt annet, sånn... Jeg visste ikke hva basert på bøkene, men... Jeg ser det når jeg kommer. Når jeg kommer dit, sant? Altså, når det kommer på spil. Når du kommer forbi det... Når jeg gidder, liksom. Ja. Det er ikke noe jeg har lyst til å se med en gang, men jeg kommer til å se det. Men disse problemene når du gjør sånne ting, er at jeg tenkte sånn med A Quiet Place, for eksempel. Ja. Og det visste jo jeg var en sånn, det er en kinoopplevelse, for det er så stille, sant? Mm. Og da tenkte jeg bare sånn, ja, men det er fortsatt en modern skrekkfilm. Og jeg har begynt å like skrekkfilmer mindre og mindre, for det er så klisjé. Men jeg var jo nysgjerrig på han, og så glemte jeg han. Og så kom jeg bort igjen sånn 2 år siden, kanskje 3 år siden. Og når jeg så han, så var det bare sånn, hvorfor så jeg ikke han på kino? Yep. Heldigvis kom 2 årene da.
skal komme. Den, kom, den er på vei. Den er på vei. Den er på vei. Sant? Så jeg får en sjanse til. Men, får en sjanse til. Ja, men, men altså, det, det, det er en to, altså. Men hva hvis det var Wonder, sant? Ja. Samme. Ja, jo da. Men ja, så du, du fikk jo... Dette er kind of andre gang du har sett en eller annen. Ja. Ja, og så har du sett nå de fire filmene, for de splittet den siste i to, selvfølgelig. Ikke på... Nei, denne, ikke nei. Denne. Nice run, okay. Bare tre filmer. Jeg tenkte på The Virgin. Ja. Ser du? Ser du, ja. Det er din feil, men ja. Det, det, det ble jo bare opplevd til to kjempedårlige zombiefilmer. Jeg har jo ikke, ja, jeg har jo ikke lest bøkene, så jeg vet ikke hvordan de er i forhold til det, men jeg ser bare på filmene og dømmer det som filmer, for det... Mm-hmm. Det er det jeg dømmer de for. Ina kunne vært her og forklart det mye bedre, for hun har jo lest bøkene. Ja, hun kunne bare kommet ut og bare sånn, i Peter Jacksons, sånn, alltid en sånn der, Sefs skrev, sånn romanske ting som ingen ja. Andre har lest før, ja. Sånn, så biblioteket ikke visste de hadde. Litt voldtekt inne der også. Nå åpner bøkene, så. Uansett. Ja. Jeg følte yes. meg utrolig dum når jeg så disse filmene. For det, altså det kan hende, okay, men... kan hende det meg som er dum, eller det kan hende det de som har forklart det dårlig. Men det er liksom sånn, når det kommer til film 2 og 3, og de skal prøve å forklare sånn, hvorfor i helvete de plasserte en masse unger inne i en labyrint, det var ikke noen forklaringer som ga mening for meg. Det virker som de alluded til hva de prøvde å fortelle, men jeg føler ikke at det var forklart bra nok. Jeg har jo sett det filmene selv også. Hvorfor er de der? Altså, hva er grunnen? Altså, de var jo testeksperimenter. Det er det de var. Det var en typisk sånn, disse eksperimentene er the chosen one, og vi skal finne ut om programmet vårt funker. Og det er sånn, ok, men hvorfor finnes programmet da? Skjønner du? Det er sånn, du går dypere. Ja, det går dypere og dypere. Sånn, men vinner du på dette, eller taper du egentlig på dette? Er det liksom sånn, verden er jo ikke shit da. Så. Når folk løper mye og må tenke samtidig, så utvinner de blodet som gjør deg immun mot zombieviruset. Og jeg vet at de valgte de unge fordi at det var sånn, men de unge har jo mer... De unge er immune, de kaller de unge for immune, men alle er immune, men ingen er immune, men alle er... Der er definitivt plot holes, og det tror jeg til og med når toeren var ute, da husker jeg at det var fans som sa at sånn, ja, de likte filmene, men det var plot holes i forhold til hvordan de skrev de bøkene. Igjen, jeg vet ikke hvor svært de bøkene er, det kan hende at de forklarte alt kjempebra der, men at filmen fikk en sånn limit på, det er det som er med filmer og bøker, det er som du har en begrense på hvor mye du kan fortelle, ja. Og noen ganger så må du skippe viktige detaljer. Men den største, den viktigste detaljen av alle er hvorfor de er i labyrinten. Og jeg tenker at hvis de allerede har ikke forklart det i bøkene, hvorfor ikke bare begynne å forklare det i filmene, for eksempel, sant? Hver en av de filmene som faktisk er bedre enn bøkene, I don't know, igjen, men... Men jeg skal si at jeg var... Jeg har sett masse filmer. Jeg har sett en annen film, også en spansk film som heter El Hoyo, eller The Hole, eller The Pit. Ja, jeg kjører sånn. Den var veldig interessant. Sugen slutt, men veldig interessant. Men, ok, vi ignorerer Maze Runner, for dette var piece of shit ass film. Jeg får ikke si min mening. Jeg er veldig glad i skuespilleren som spiller Newt, han briten. Ja. Han er veldig flink. Han var jo med i Queen's Gambit nå. Den har jeg ikke sett enda. Nei, ikke heller. Jeg skal se han. Men han er utrolig flink skuespiller. Og ja. Jeg liker han veldig godt. Ja. Han er flink, men jeg føler på en måte at igjen, dette var en av de tingene som sånn, han er den som ser mest kjekk ut av alle, så han passer ikke inn i det universet, følte jeg. Det var veldig sånn typisk modeller i en svær green screen, som, ja, er redigert kult, men igjen, det passer ikke helt inn. Fun fact. Jeg vet ikke. Jeg likte Maze Runner-filmen, jeg skal være helt ærlig, men... Han, Chucky, han er lille feite kiden. Ja, yeah, sure. Han, han som dør når de akkurat kom seg ut av labyrinten. Spoiler! Å nei, det er ikke akkurat sånn at det var en overraskelse, var det? Han skuespiller, han tweetet til regissøren, og bare sånn, jo, jeg er perfekt for den rollen, jeg er perfekt for rollen som Chucky. Jeg tror det var Chuck igjen etter, jeg husker ikke hva det var. Men vel, den lille feite kitten liksom. Ja, det er Chuck. Og tweetet, fikk ingen svar. Og så til slutt så bare sånn, ok, hvis du holder kjeft, så kan jeg ta imot audition-tapen din. Så kan jeg imot audition-tapen, og så bare sånn, ja, vi slutter å caste nå, du har fått roll. Liksom ikke noe, okay. du er perfekt. Han tok ikke feil, han. Nei. Bare dreper meg en gang, kommer til det. Ja, right, greit. Bare gi meg en paycheck. Ok, null problem. Jeg vet ikke, jeg skjønner problemene. Jeg ser på de som underholdningsfilmer. Men igjen, jeg har bare sett de filmene en gang. Det er ikke akkurat sånn, jeg craver til å gå tilbake til de. Og en annen var jo
en av dem var jo den som var kul, kulest konsept, sant? Når du kommer ut av veggene, det er jo også et kul konsept med hvor mystisk det kan være. Ja. Men når du innsatt det var bare en sånn generic zombiefilm, så var det sånn, ok. Så... Det er et interessant 28 Days univers. Later, bare... Jeg liker universet, sant? Det er mye de kunne gjort. Det var mye potensialt de kunne gjort, da. Men det kunne vært verre. De filmene kunne vært mye verre. De kunne vært Divergent. Mm-hmm, ja, de fikk jo... Jeg, selv om det er plot holes, jeg føler de fikk avsluttet filmene sine, og det var liksom... De har gjort sitt. Ja, det fikk ikke Divergent. Nei. Og, det, og hun som spiller Alita Battle Angel, hun er jo med i filmene. Det er hun som spiller, hun med kort hår, som er liksom adoptivdatteren til han er spanjol. Åja, oh, ja, det er hun, ja. Ok. Men Alita, den filmen er bra, ass. Jeg likte Alita. Du likte ikke han? Jeg kan jo skjønne hvorfor folk vil ha han, tror jeg. Jeg elsket ikke filmen, men jeg var så close på å elske den. Altså, så close. As far as for å liksom introdusere et nytt univers, fair, greit. Fair enough, okay. Ja. Jeg vil ha mer, da. Men det var, men det var veldig obvious, sånn, hva er den byen der? Åh, det snakker ikke om, ikke før toeren. Uh-huh. Veldig obvious, sånn. Vent til toeren, mm-hmm. Hvis det noen gang blir en toer. Og så elsker jeg den cameoen på slutten av Alita, når du endelig får se the bad guy of all bad guys. Hun tar sverdet mot måneavstand. Fra en fyr som gliser, og det er Edward Norton. Ja, faen. Det er sånn, what? Stemmer det. Jeg var aldri oppspått liksom, åja, det er ikke bare Kams, det er fucking hulken. Jesus Christ, det er det OG. Så der er han, ja. Ok. Og så i to årene, så er det Mark Ruffalo. Ja. Oh, nei. What happened to, anyway, så, de bare fortsatte. It's me, I'm here, forget about it. Let it go. Den svartfyr som spiller han i stedet. Don Cheadle. Ja, det hadde vært en Netflix-film. Åh, oh, nei, asj. Ja, det kan jeg godt se for meg. Eller en sånn Netflix 3D-anime-serie som er gjort med Pacific Rim, Jurassic World. Although, de lager sine greie ting med Castlevania. Sånn amerikansk anime. Ja. Så at Castlevania gjorde... Jeg var ikke sånn på Castlevania. Det er bare fordi at det er veldig obvious at det var mer for fansene enn det var for casual viewers. Jeg har ingen peiling på Castlevania. Nei, jeg har ingen peil på Castlevania, så for meg var det sånn dritkult laget. Jeg bare klarte ikke å fenge meg i historien. Ja. Og det er noe de skal gjøre det med for eksempel Skull Island. Sånn etter Godzilla vs. Kong, så skal de lage en serie kun på Skull Island. Wow. Og det rykter om at det skal være en prequel. Altså det blir liksom 30-tallet, og det er et filmcrew. For hvis du ser Kong Skull Island, så er det et skip der. Og det skipet er muligens det crew vi skal følge etter. Shit. Og det er det filmcrewet som skulle faktisk... Altså, det blir Peter Jackson-filmen da. Ja. Bare en skikkelig brutal anime-serie. Holy fucking shit. Og da får du se masse skapninger. Og jeg følte skapningen var mer brutal i Skull Island enn det var i Peter Jackson sin. Men det var mindre av de. For at du måtte introdusere Kong, sant? Så. Ja, og i Peter Jackson sin var jo sånn... 3 timer lang. Det var bare fordi de visste det skulle være one off. Så da de gjorde en Snyder, basically. Altså, jeg er stor fan av det som de gjør nå på, i Disney for eksempel, der liksom du har etablerte karakterer fra filmer, og så får de serier, så de kan flashe ut karakterene og historien og psykologien deres, og motivasjonen deres, alle sånne ting. Så det er veldig hyggelig å få gjennom en serie. Ja, hvilket er greit, fordi at jeg føler ikke at, blir vel en segue, WandaVision hadde vært bra som, eller kunne vært bra som en film, men det passet mye bedre som en serie. Ja, ja. Falcon Winter Soldier. På grunn av innholdet, sant? Ja, Falcon Winter Soldier er sånn... TV-ting. Jeg ser for meg hva Falcon Winter Soldier vil handle om, og det, sure, kunne vært en... sure, det kunne vært en film, men jeg har ikke noe problem med at det blir en 6 timers lang film. Precis. Sant? Although det spørs... Men det får vi se hva innholdet er, sant? Vi får se hvor mye credits det er i episodene. Vil du snakke om WandaVision? For jeg har mye å si. Jeg vil først, jeg vil vente litt, for la oss henge WandaVision opp. Ok, vi dette. Henger WandaVision til tørk. Alright. Vi venter litt grann, alright. Og så tar vi det som en sånn et liten tease. En liten tease til neste episode. For jeg har lyst til å snakke om en film. Alright. Som heter El Hoyo. Det var den du snakket om nå, var ikke? The Pit, The Hole. The Pit. Jeg husker ikke, jeg vet ikke hva den heter på engelsk. Men det er en spansk film da. Eller som de kalte meg for The Pollo. Unnskyld, fortsett. Æsj. Det er en veldig sånn absurd, abstrakt film der... der er... Hvorfor får jeg følelse at det er en skrekkfilm? Det er en thriller. Okay. Psykologisk thriller. Selvfølgelig.
med mye gore. Så, selvfølgelig. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare. Ok, så det er et fengsel, sant? Og det fengselet, det går nedover. I stedet for å ha liksom et stort hus eller whatever, så går det bare nedover. Ah, the raft. En etasje, det er ett rom i fengselet. Ok. Og det er to senger i hvert rom. Ok. I midten av hvert rom, så er det et hull. Mm-hmm. Og der kan du se ned til det rommet som er under deg. Mm. Og de, der også er det et hull, sant? Så alle rommene har et hull som går hele veien gjennom midten. Okay. Så det er et langt, langt hull da. Jævlig, jævlig langt hull. Ha. I midten av alle fengselscellene. Kinda kult. Og så, hver dag, en gang for dagen, så er det en plattform som kommer gjennom det hullet. Og den plattformen inneholder fitte mye mat. Mm. Sånn, nok mat til alle cellene. Alle folkene på alle cellene. Problemet er at han stopper i hver etasje. Sånn at de som er i første etasje, de kan spise så jævla mye de vil. Mm. Og de andre etasje, de spiser liksom det som er igjen. Tre etasje spiser det som er igjen. Fjerde etasje, sant? Innen 50 etasje så er han pretty much tomt. Men hvis alle de 50 over hadde, hvis de 50 over hadde bare ikke spist mer enn de trengte, så hadde jo alle fått mat. Men det er ingen konsekvenser for å spise så mye de vil. Jeg ser kommentarene, ja. Mm-hmm. Og så, etter en måned, så sprøyter de inn liksom en gass, og så sovner alle, og så blir de byttet på rommene. De blir flyttet til en tilfeldig annen celle. Det også skjer hver dag? Det skjer en gang i måneden. Ok, ok. Det vil si du kan være på den første etasje, og så etter en måned så kan du være på den siste. Og filmen tar plass hovedsakelig i det hølet der? Ja. Ok. Så det er en... altså, er det etablert at det er en sånn apokalyptisk verden siden fengselet er sånn, eller er det... Det hvorfor fengselet er sånn, det får du vite i filmen. Ok, ok. Og noen av de som er der, la oss bare si at noen av de som er der frivillig for å bli kvitt. Kanskje noe ulovlig de har gjort, eller kanskje for å velge mellom fengsel og The Pit. Og ville du generelt anbefale denne filmen? Ja, absolutt. Hvor så den? Netflix. There you go. Ok. Mm-hmm. Kanskje jeg skal se den da. Jeg har hørt at den engelske dubben er veldig bra, faktisk. Men jeg, altså, jeg kan jo... Jeg er tvilsom på dubs, men... Jeg trekker jo selvfølgelig spansk, siden jeg kan spansk. Ja. Du vet det digg når du ser med spanske filmer og ser med venner, og de er avhengig på å stirre på skjermen fordi de leser teksten, og her sitter du på mobil. Og du får det med deg. De bare, hæ? Fikk du med deg? Nei. Nei, jeg leste alt, jeg. Nei. Leste alt, jeg. Hva er du... Det var ikke interessant, uansett. You don't wanna know. Problemet med denne filmen, though. Uh-huh. Ok, så jeg var på en nettside som heter 9gag. Aldri hørt om. Folk skjærer de der memes og sånt der. Så var det noen som skrev liksom, tok et bilde av posteren, så skrev de liksom, El Oyo. Det var, I love this movie, you should check it out. Så jeg lukket 9gag, tok opp Netflix, så filmen, bare for å gå tilbake til den posten, for å liksom kommentere hva jeg synes om filmen. Og alle kommentarene er samme som min var. Good movie, great movie, fuck the ending. Such a good movie. That ending, fuck that. Men føler du ikke at det ødelegger litt av filmen også da, hvis slutten er så dårlig? Eller burde du ha sagt at den er bare skuffende? Det er det som er tingen. Jeg kan ikke stå og si og anbefale filmen uten å advare mot at slutten er dårlig. Right. Men alt frem til slutten er jo kjempebra og interessant og gøy, sant? Men kan du skjønne hvorfor noen ville likt slutten? Nei. Okay. Ikke med mindre de hadde tenkt å lage en toår, men jeg tror ikke de kommer til å lage en toår. Vet du hvor tid filmen ble sånn, gitt ut? Og... Jeg vet ikke. Sånn. Sikkert innen de siste 3 eller 4 årene. Jeg får nummer i hodet min som sier 2016. Jeg vet ikke hvorfor. Relativt ny. Jeg tar sjansen min å finne ut om den er i 2016. Hvis sånn er det, så skylder du meg en sys på skinnet. Hey Google, when did the movie El Hoyo come out? Nei, no, Karen, stop. The Lego Movie. The Lego Movie, ok, den ja, med Chris Pratt da, du vet, når de er alle fengslet i Lego Everything igjen. Is awesome. Alle i fengslet synger sånn. Everything is cool and it's part of a team. Everything is awesome. Oh man, jeg fucking elsker den filmen. Og Lego Batman. Men Toren var skuffende. Jesus, it... Jeg liker ikke han ikke har snu, ok? That's cool, 2019. Ok. Og på engelsk heter han The Platform. Ja, yeah, ok. På grunn av sikkert den mat-tingen som kommer ned, sant?
gir mening. Det gir mening. Det gir veldig mening. Ja, men, men ok, jeg kan sikkert ta opp serien en gang. Jeg trenger noe å se på uansett, i stedet for jeg fortsetter med House of Cards, så det er ikke noe nytt med. Although, jeg så at Disney Plus hadde jo kommet med de voksne tingene nå. Ja. Og det er jævlig rart å se Walking Dead i Disney Plus. Du ser liksom Disney bare, ah, Disney Plus. Previous than Walking Dead. Hei alle sammen, velkommen tilbake. Det er regissøren. Kim hadde hey, et liten uheld. Ok. Jeg ble litt for motivert, unnskyld. Ok, check this out. Damn, du er populær. Jeg så John Wick-filmen også. Tingen er, de som hører på deg hjemme, sant? De som hører på deg hjemme, de som ser på deg hjemme. Meg og Kim, og Daniel, og Ine. Hvem er Daniel? Hadde mye planer for... I fjor? I fjor og i forfjor, og egentlig siden vi begynte, sant? Mm. Vi hadde lyst til å ha... Vi hadde en liste av planer. Egne dager der vi så alle John Wick-filmene, der vi så alle Jackass-filmene... Basically nye konsepter for veien til noe, sånn, ja. Så både veien til og bare utenfor det også, egentlig liksom. Bare sånn drikke og se på film sammen, sant? Ja, bare flere ting, ikke bare en ting liksom, sant? Ja. Hvilket var jo kind of det veien til begynte med opprinnelig. Det var liksom også en unnskyldning for oss til å liksom samle oss ofte, I guess. Ja, men da så ikke vi de sammen, sant? Nei, men John Wick var litt sånn, det var ok med å gjøre utenfor noen YouTube-relaterte greier. Fordi at det var tre filmer, og det var kind of det. Og vi har interesse for det. Ja, så er jo en 4 på vei da. Men det var jo før korona skjedde, det har blitt utsatt flere ganger. Altså vi får Matrix 4 før vi får John Wick 4 liksom, det der. Men ble ikke John Wick 4 utsatt på grunn av at Matrix 4 skulle komme ut i løpet til samme uken eller noe sånt? Og så bare sa den, vet du hva vi... Ja, men det var en sånn liten sånn shift på datoen. Ja. Og så hadde du ikke begynt produksjon på John Wick enda. Men de allerede var i produksjon til Matrix 4, så da var det sånn, ok, men da må vi utsette den, og så bla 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 bla. Ja. Så ja. Men jeg venter også på den serien, The Continental-serien. Continental-serien. Kommer det en Continental-serie også? Ja, det blir en prequel-serie. Wow. Så John Wick kommer sikkert til å ha noen cameos her og der. Så det blir kult. Så, ja. Hei, jeg synes det var greie filmer. Var ikke du sånn, woo! Eller damn! Eller, okay. Woo! Jeg elsker Keanu Reeves. Ah, han er bay. Han er en bay over alle bayer. Han er det alle mennesker ønsker han var. Du kan ikke praise Keanu Reeves nå. Ingenting imot Keanu Reeves i denne disse filmene. Jeg kan like han mer som John Wick og Neo. Ja. Men jeg liker han som Neo. Jeg liker også at de hadde en liten sånn, we're gonna need guns. Lots of guns. Yeah. Bare sånn, yes. There we go. Action i filmene er koreografien impeccable, sant? Ja. Utrolig bra koreografert, utrolig bra filmet. Hvis du går på for eksempel Born Identity, eller hva de heter, disse filmene. Ja. Sånn, det er jo... Da er det mer kameramann som har koreografi enn... Ikke bare kameramann, men de klipper den også. Altså, de klipper jo under et millisekund mellom hvert klipp. Ja, det var jo... I John Wick-filmene så er det liksom, de lar kamera stå uten å klippe, og så klipper de når det passer seg, sånn at du får med deg... Det beveger seg skikkelig rolig, og det er sånn, du skal få med deg alt sammen. Ja. Og humoren, for det er jo egentlig komedie/action, ja. På grunn av måten de oppfører seg overfor hverandre. Det er veldig casual, sånn. Altså, de er veldig de er self-aware på historien sin, sånn. Ja. De vet egentlig ikke, la oss ha det gøy med det da, sant? Det er nettopp det. Og det er veldig bra at de gjorde. For det er veldig klisjé, og det er ingenting spesielt med historien. Og det er liksom ikke noe sånn. Og likevel så er åpningen til en av en trist nok til at jeg bryr meg om John Wick. Ah, fuck ja, de bette hønene hans, holy shit. De tok notater fra opp. Bare enda går. Og så har den balleløse kuken fra Game of Thrones som ble drept. Men jeg likte filmene fordi at man, de er... You sent to kill the fucking cookie man. Det er sånn, han elsker dialektene. Det er akkurat som om at det er stuntmen som har laget filmen i stedet for en sånn Hollywood-regissør. Regissøren er stuntmen selv. Han var stuntmen for Matrix. Precis. Så de har en connection der. Så det gir mening. Yeah. Da skjønner jeg mer filmen. For det er mye mer, det handler mye mer om å gjøre kul ting enn å... Ja, storyen er bare for en unnskyldning til at du skal komme dit. Ja, sant. Ja. Men altså, jeg tror de kommer på sånn, har det ikke vært kult å gjøre det? Ok, men hvordan gjør du det fra det til det? I don't know, han bare sitter seg i en taxi og gjør det, og så slåss han med en fyr som er mye høyere enn han, I don't know. Som plutselig. Ja. I don't mind, hallo. I don't fucking mind either. Altså, jeg likte treene såpass mye at når jeg jobbet på kinoen, og den var på kino, så var det sånn at vi måtte slå av filmene hvis det var ingen som hadde bestilt noe for den filmen, bare for å spare på lyspærene vi hadde. Og
den scenen når han slåss med en fyr i biblioteket, dreper han med en bok. Liksom, jeg gikk inn for å sånn, Kim, er det noen der inne? 2-6, skal jeg lete deg. Så drev jeg og stirret på den scenen, og ventet og ventet og ventet, så kom den scenen der, og så var det bare sånn, yeah! Ok, ta den da. God damn. Hver eneste gang, det var kjempegøy. Men, og så dreper han noen med en blyant endelig. Ja, det får vi endelig se. Det er to detaljer. Det, men det er et rykte du vil faktisk ha. Å, oh, ja. Altså, absolutt, absolutt. Jeg hørte at Ine fikk to menn til å komme samtidig med fingeren sin. Det skal vi snakke om i neste uke, Kim. Ingen spoilere. Det er to ting med den filmen. Den ene er, sånn som han Marius i Svare med snakket om, de har faktisk, for en gang skyld, lagt merke til ammo-count. Så de må reloade hvis de er tom, sant? Det er liksom sånn... Og hvor mye kulere våpen tar, hvis du har litt peiling på det da. Ja. Altså, de er ikke... De er masse lading. Det er masse lading. Det er masse lading, ikke bare masse lading. Han har på seg så mange magasiner, og nå har han gått tom for de som har plukket dem fra de som har skiter. Mm. Det er realistiske kampmåter hvis du skulle vært en ekspert, liksom. Det er, ja. Ikke, det er ikke unaturlig sånn... Han fucking tar Deadpool og bare gjør sånn dette her. Og så er det sånn, han brukte bare 10% av kreftene mine, sånn, altså, liksom. Og så ser du at han blir sliten også, sånn. Ja. Men, og her er det store mennene. Her kommer suspension of disbelief. Når dette er et problem i alle tre filmene, der det er store mengder med folk, og de har en slåsskamp midt i den store mengden. Og det er liksom to eller tre som legger merke til det, og ingen andre legger merke til noen ting. Og så står de bare der og enten danser videre på klubben, eller går til toget på togstasjonen. Det er ingen som legger merke til at en fyr har blitt skutt eller stabbet. Tykker du med i slutten av toeren? Det forklarer veldig hvorfor det er sånn. Hva mener du? På slutten av toeren, så... hva heter det da? Ja, altså det der med at han har kontroll over alle. Ja. Men han har jo ikke kontroll over fuckings alle. Nei, men du vet ikke hvor mange... Det var bare folk som han hadde. Du vet ikke hvor mange de egentlig er. Men den scenen som plager meg mest i toeren... Men jeg synes den er litt kul også, men det er fortsatt litt sånn... Ok. De har lyddempere, og de går ved siden av hverandre og skyter hverandre sånn som dette her. Ja, det er jo også snakket. Det er sånn... Det er en lyddemper, men den er ikke så... Det er ikke lyddemper i det hele tatt. Jo, det er lyddemper. Ja, men det finnes jo ikke. Nei, men de er ikke... Folk vil ha hørt det. Ja, det er nesten... Du kunne like å bare ta det av. Det er nesten like høyt som et kuleskudd når du har en sånn på. Når du er så nærmere hverandre, ja. Og et område som har masse ekko. Og du ser at de tingene blir skutt. Gruset vil ha falt. Nå vil det ha vært litt sånn... Hva er det? What are you? Så men det er sånn på alle scener som er crowded, så er det liksom... Ja, fight-scener. Men igjen, det er liksom... Du må til liksom ta... You know, ta deg vekk fra... Ja, obviously. Liksom logistikk. For de ber deg om å gjøre det også, egentlig. Ja, du må liksom først skjønne hva reglene i filmen er, og så kan du akseptere. Altså, folk kan ikke si til meg at John Wick-filmene er 100% smarte. Det er de ikke. Nei. Men de er smartere enn meste action-filmer der ute, ever. Ja. Så det er et av de beste. For ikke å snakke om hundefight-scenen i treeren. Dritkul, men... Dette har ikke noe med filmen å gjøre. I don't know. Skal jeg si det? Si det. Ok. Jeg høres kanskje bare slutt når jeg sier det. Når treeren kom ut... Så jeg den på kino med hun som jeg var sammen på den tiden. Du vet hvem jeg snakker om. Mm. Hun er jo... altså, jeg er jo veldig glad i hunder, men hun er veldig sånn, hun har peiling på hunder, spesielt den rasen der da. Eller hele familien hun har egentlig det. Mm-hmm. Så etter vi så den filmen der, jeg visste ikke så mye om den hundescenen, for jeg så ikke så mange trailer for treeren. Så når den scenen kom, så var jeg sånn, fuck, jeg vil ha en hund etterpå. Ja. Jeg var der liksom. Så jeg tenkte jo bare sånn, det er jo et av de mest huskebare John Wick-scenene av alle tre nå, liksom, sant? Det og Halle Berry var jævlig kul i den filmen også. Ja. Gjerne se mer av hun liksom. Men så etter hvert så er det familiebesøk med den familien, så møter jeg fetteren hennes. Og han har også sett treeren. Og de to, hun og han, de driver og snakker om sånn, ja, hvor kult det er ikke med sjeferhunder og sånne ting. Og jeg bare sånn, ja, jeg visste ikke sjeferhunder. Og dette visste jeg ikke, at sjefer kunne liksom løpe på veggen for oss og hoppe. Det viser hvor ekstremt sprek de er, sant? Jeg hadde ikke peiling på hvor høyt det gikk da. Jeg tenkte det var grenser for de er så svære hunder, sant? Og måten han ser på meg, og hvor jævlig kokk i han er, han er bare sånn, de er full mulighet til å gjøre det, har ikke du peiling på det? Du burde ha visst det der, hallo? Sånn skikkelig arrogant ting, og jeg bare sånn, ok. Ja, det er ingen tvil i mitt hode at de hundene gjorde det på ekte i den filmen. Nei, jeg er sikker på at de har en gullerot som bare, ja, kom. Men sånn, det er ingen average folk som tenker over hva en hund kan og ikke kan.
Du kan få, jeg føler hvis du har en sånn militærhund, sånn, nei, ikke militærhund, fucking secret service hund, sånn som det der, du kan trene, det trenger ikke være en sånn rase engang, du kan trene hvilket, du kan ta en chihuahua, og få den til å myrde en hel familie på 2 sekunder, hvis du virkelig vil det. Men de blir trent til det, sant? De blir trent til det lenge, sant? Det er det samme som at en person kan gjøre parkour og hoppe sånn som dette her, men ikke alle kan gjøre det, for de er ikke trent nok til å gjøre det. Det er det samme greiene der også, så... Hvis jeg skaffer meg en sjefahund nå, så kommer jeg ikke til å liksom slakte en hel armé av terrorister der. Men mindre du trener deg opp til det. Men mindre jeg opp til det, hvilket jeg skal. Men ja, så etter, poenget med det var liksom at etter det hadde skjedd da, og jeg fikk slengt i trynet av hun senere, bare sånn, var ikke fett av min greie? Sånn, nei. Så har jeg sett den filmen igjen, og så når jeg ser den scenen, så blir jeg bare sint, for jeg blir sånn, piece of shit, jævla, fucking asshole. Det er ikke filmen som feil, det bare... Nei, det er ikke filmen som feil. Men det er kule filmer, det skal det sies. Det er treeren er min favoritt så langt. Absolutt, jeg gleder meg til 4-red. Ja. Lurer på hva tid... Og serien også. Jeg tror han kommer til å dø i 4-red. Han må jo dø ut. At this point. Hva mer kan han gjøre, you know? De har bekreftet en 5-er. Her er grunn til hvorfor det også blir utsatt. Jeg glemte å si til det nå. Når de bekreftet en 5-er, så ville 4 og 5 skulle blitt filmet back-to-back. Hvilket virker som at femmeren blir da kanskje den siste. For sånn gjør det med filmer, eller med en karakter du skal avslutte med. Men nå som koronagreien er skjedd, så har de gått vekk fra det og bare sånn, ok, vi tar kun 4 nå. Og så tar vi 5 når vi får tid til det. Fordi at det er så usikre tider med korona, at det er sånn, hvis du har crew på så mange folk, det er noen som er bound til å liksom smitte andre. Den der MCU-filmen Shang-Chi, eller som hvis du er skikkelig, skikkelig asiater, tjong, tjong. Vi er straks tilbake. Nei, vent. Det er sånn uttaler det, hvis du tror på meg. Ja, ok. Ja, nei, jeg skal ikke... Nei, spør Siri da. Det er greit. Nei, spør hun. I dare you, spør hun. Hey Google. How do you pronounce Chang-Chi? That's pronounced Chang-Chi. Så, den filmen i hvert fall. De filmet ikke ser sånn på meg, altså. Den filmen. Den filmen begynte med en gang korona kikket inn. Og de fullførte de ukene de trengte å filme den filmen. De stoppet aldri. Alle filmproduksjoner ble stoppet på grunn av korona. Sånn, fucking Mission Impossible, Batman, alt sammen. Den filmen ble aldri stoppet. Og de hadde crew på over 50.000 folk. 50.000 til sammen. 20.000 var på set samtidig. 20.000 folk. Ikke en eneste en ble smittet. Det var testet. Det ble testet, men ingen ble smittet. How the fuck? Fordi at folk gikk ikke på fester eller noe som førte til liksom bare, jeg får penger for Hollywood, jeg kan bare, sant, altså, det er det som ofte skjer. Det er alltid noen crew som bare slipper opp litt grann, og så går det utover alle sammen. Yeah. Fordi at det er så mange på set på en gang. Så det går an? Det går an! Men det er veldig lav sjanse, fordi at jeg er sikker på at de gripsene de ansetter er sikkert veldig unge folk. Så det er sånn, men jeg må jo ha min lørdagsfiks, og da går de jo på bar og, you know. Sånn er det med, men det spørs hvor de filmer, for de filmer andre land, sant? Dette blir jo Asia, så der er litt sånn... Det er litt dyrere å lage en film nå, kan jeg tenke meg, på grunn av at, si du skal ha en skuespiller da, Brad Pitt, la oss ta Brad Pitt. Ok. Da må du ikke bare betale Brad Pitt for å være med i filmen din, men du må sikkert mest sannsynlig betale en ekstra for risikoen for å få korona på settet, og du må betale en ekstra for at han skal holde seg minst mulig sosial under filmingen av filmen. Basically, han må ha betalt 24 timer. Og hvis det er en actionfilm, så må du betale for treningen han skal gjøre, og dieten han skal holde seg. Ja, men det kommer jo utenom, sant? Det er alltid der. Men sånn ekstra penger for bare fordi han skal holde seg ikke sosial, og holde seg... ja, rett og slett bare ja. Nei, men altså det ja, forsikring på bare sånn shut the fuck up liksom. Inntil du ikke trenger lenger å gjøre det. Så det er jo litt sånn weird, fordi at jeg drev jo veldig mye med skuespill. Jeg har ikke gjort det noe på lenge, spesielt nå som korona kikket inn. Så det er dritvanskelig å få med deg noe på set. Altså det helligste jeg har vært var at jeg fikk en telefon i dag tidlig, om at, hei, du, en skuespiller vi skulle ha i dag, han ble syk, han kunne ikke komme, vi holder på å filme akkurat nå, kan du komme? Åh, cool. Hvem er du?
Ja. For det første. Og for det andre, hvilken film? For det tredje, hva er rollen min? For det fjerde, når vil du skal være? Eller hvor er dette? Sånne ting. Er det betalt? Nei, det er studentfilm. Jeg ble anbefalt. Og vi fikk med at du har gjort skuespill før, så da, you know, vi tenkte, fordi at jeg vet litt hvem han var, han som ble syk. Mm. Så jeg skal ikke si hvem det er, selvfølgelig. Men, men fuck you, Nils. Fuck you, Nils Petter. Nils Petter. Oh shit. Nei, så da jeg måtte jo bare takke nei, ja, til det, egentlig. For dette ble, det ble alt for mye hastet. Jeg vet ikke hva de gjorde, om de måtte få lysmann til å være en skuespiller eller hva. Men ja, I mean, det er ikke mitt problem, I guess. Jeg er veldig sånn at jeg ser på manuset først, og så ser jeg om jeg faktisk gidder å si ja til dette eller ikke. Og de få gangene jeg gidder til å si ja, sånn i fjor, det var sånn, ting ble kanselert eller bare stoppet sånn, på grunn av korona. Fordi at folk visste ikke hvordan de skulle gjøre ting på set. Og ja, når du gjør studiefilmer, så er det veldig sånn at du er med en gjeng med studenter, obviously, og studenter er like mer sjanser for festing, mer sjanse for smitte, i forhold til folk som faktisk jobber i bransjen da. Og mindre sjanse for at det er, altså, nå skal jeg ikke si et vondt ord om studenter selvfølgelig, men, nei, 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 ikke alle studenter er sånn heller. Mindre sjanse for at de har satt opp, altså de har rett og slett bare organisert smittevernsregler, ja, for en foto, for en shoot. Ja. Tenker jeg i hvert fall. Mm. Men og, altså, jeg tenker også at studentfilmer, de skal være litt shitty, sant? De skal være litt sånn at lysmannen må være skuespiller, og regissøren må steppe inn og stå og dusje naken i bakgrunnen. Og du vet hvordan jeg startet, ok, det var ikke setningen jeg skulle si, men en gang jeg sier liksom, bare bakgrunnen og vise rumpen sin litt grann, og flashe for, ta den før der du, ja, sa da. Ok, ja, ja. dette var jo sånn jeg startet skuespill. Vår god venn Alex, han lagde jo musikkvideo, ja, The Into the Far, sant? Stemmer det. Jeg ser på den musikkvideoen og tenker sånn, man, jeg får litt sånn nostalgia på sånn, det var jo der det startet, yeah. Jeg føler liksom meg som person endret der, egentlig. For det var sånn, hvis jeg kan gjøre ting som folk, nei, ikke tvinger, men liksom ber meg om å gjøre for en kamera som da skal vises på en PC-skjerm til mange folk som jeg enten kjenner eller ikke kjenner, hvis jeg kan gjøre det, så kan jeg gjøre kosmos. Ja, altså, da er det sånn, hvorfor skal jeg være redd for å si hei til motsatt kjønn da, for eksempel? Eller hvorfor skal jeg si hei til, mm-hmm, hvorfor skal jeg være redd for å søke jobber? Sant? Altså, det var ingen grunn til å være redd for det lenger. Og det var jo en sånn ting at han fyren vi var venn med, Christer, han skulle jo være den skuespilleren som da var i min rolle. Men han droppet ut sånn aller siste liten, fordi at hun jenten vi skulle spille med, eller som jeg spilte med, hun hadde kjæreste på den tiden. Og når du har kjæreste og du er litt sånn amateur skuespiller, så er det litt sånn, jeg vil ikke gjøre kjæreste min, kjalu, sånt. Og han var jo litt sånn, fy fy, ikke gjør det der. Så da var det sånn, ok, da må jeg restrikte til å holde hender eller noe sånt. Men vi må vise at det er på en måte, det blir en romantisk kjemi der da. Mm, mm. Og det er jo ikke noe sånn som egentlig fremhever storyen, så det er jo ikke viktig. For det er mer sånn crush enn det er et forhold, liksom. Men han følte ikke han kunne vise sine skuespillerteknikker hvis ikke han kunne liksom vise sine ekte følelser av barneskyldning bare for å ta på jenter og sånt. For han var en sånn fyr. Så han droppet ut da. Og jeg var, hva faen var jeg da? Holdt på å si lydmann. Lydmann til musikker, du. Jeg var vel sånn semi-lysmann eller bare sånn produksjonsassistent. Jeg var bare the dude, ja, in the background. Og så var det sånn, ja, det bare sånn, Kim, kan du spille? Bare sånn, nei, men bare join det, bare spille noen roll. Hello. Ikke bare skal du være foran kamera, din jævla emo, du skal faen stå der og skal holde hånden med en jente. Og hun har kjæreste, så hvis ikke han liker det, så kommer du til å få juling for det. Jeg er litt svett. Det går helt fint, bare gi meg 2 sekunder. Måtte bare få åpne garderoben. Kim, er du klar? Ja, jeg er snart ferdig, Hva du skulle ha? Nei, du! Med en granat. Men ja, så det var... Så hyggelig. Det var så utrolig hyggelig. Joakim, den siste tulte jeg med. Jeg tulte med den. Vil du vite noe enda mørkere? Nei, altså, jo da, ja. Har du sett min sikkert før? Eller husker du den? Jeg har antagelig sett den og glemt den. Ja. Vi er jo hjemme hos Rall, der han bodde før. Mm. På et eller annet tidspunkt. Nei. Og... Jeg blører disse navnene, slapp av. Jeg var jo med der. Og hun hadde jo... Og vi hadde med 2-3 statister med hun, som da var vennegjeng. Og en av de jentene
var den jeg egentlig håpet på skulle være liksom, for det var litt sånn kjemi på sett. Og så var det sånn, ja, men hun du ikke har kjemi med det helt tatt, eller hun som faktisk hater å se på deg i trynet, hun skal du faktisk spille med. Oh, great, ok. Hun som jeg faktisk hadde kjemi med, hun fant jeg ut for sånn 3 år siden at hun tok selvmord. Sånn 2 år etter innspilling på den. Åh, oh, shit. Så det var litt sånn, jeg satt og tenkte på sånn reunion, men det er kind of awkward, for det er mange av oss ikke liker hverandre. Men det, av de som vi kan fortsatt ha en dialog med, det var sånn, ok, det var jævla kjekt å liksom ta de som, til og med var bakgrunnskarakterer, kunne liksom ta de med inn da. Fan, en av de, ja. Og det var tydeligvis noe som hun slet med der og da og på sett liksom. Men hun ja. Så ikke sånn. Det var kanskje min første gang jeg kjente ordentlig på folk som skjuler masker og er flink på det. Det var det er nok flere enn du tror. Altså det er jo utrolig mange som står der etter ja. Etter noe sånt har skjedd, så er det sånn, jeg visste ikke det. Nei. Det er ingen som vet, egentlig. Nei, det var jo litt sånn. Så folkens, snakk med venner deres, snakk med familien deres. Ja, nå var ikke det mange, det var kun en som kjente henne. Ja. Og de hadde jo de bedre kontakt da, men det ble jo kanskje mindre og mindre, sant? Men jeg kjente ikke henne, så hadde jeg visst det, så alt hadde jeg ikke hva jeg gjort på den tiden. Så jeg vet ikke hva jeg gjort nå, men på den tiden så vet jeg ikke hvordan jeg reagerer på det, fordi at, you know. Ja, jeg var ung. Jeg var veldig ung på den tiden, så jeg visste ikke. Vi er gammel nå, egentlig, når vi kan si at vi er unge. Jeg hadde akkurat fylt 18, liksom. Åh, oh, Jesus Christ. Så, you know. Det er så lenge siden. Det er det. Shit, det er snart 10 år siden. Ah! Nå i januar blir 10 år siden, faktisk. Ah, jeg husker innspillingen. Nei, så jeg... Ja. Nei, det er min veldig dark måte å si samme skuespill på. Men, ja. Fucking nei, jeg kommer ikke til å komme tilbake til det på... Før korona, sånn helt vekk, altså. Nei, med mindre det er en stor sjanse på at vi spiller inn en sånn... Vekk fra sentral område, lite crew, og vi alle vet at vi er ikke syke, liksom, så går det greit, I guess. Det er bare, sjansen øker når du har masse statister, for eksempel, og i offentlige områder, sant? Så. Altså, det går jo an å gjøre det, det er ikke det, men ja, jeg har sett folk gjøre det. Det er bare organisasjonen som er veldig vanskelig, for du er nødt til å, når du driver med semiprofesjonelle shoots, sånn som filmproduksjonen her, ja. Så er ikke det snakk om at vi hyrer deg og du er ledig den dagen. Det er snakk om, det må passe for alle, for det er nesten alle har allerede en jobb fra før av, eller har et liv fra før av. Så det må passe for alle andre, i tillegg til at de må kunne sikkert vise en negativ koronatest, som er tatt i 72 timer før, eller noe sånt. Og så, det er i tillegg til at det er passet for alle. Og så er det en eller annen som dropper ut, og så er det sånn, ok, men da må du kanselere hele driten hvis en hopper ut, sant? Fordi du er avhengig av at den kommer. Så da er det liksom, plutselig så er det litt verre å lage likevel. For jeg holder jo fortsatt på med det manuset, som jeg snakket om for 2 uker siden. Og det er jo sånn, jo mer jeg skriver det, jo mer jeg bare sånn, oh my god, det skal ikke være noe... Jeg skal ikke høre ordet korona når vi er på set. det skal ikke finnes. Det er en ting sånn som andre verdenskrig, det er en joke. Det er ikke en sånn ting som du tar opp som sånn... Åh, oh man, jeg sliter fortsatt med det der. Nei, det er historie. Sa du nettopp at 2. verdenskrig er en joke? Jeg gjorde det, men ikke på den måten du tror. Vi joker om 9-11, vi joker om 2. verdenskrig. Come on! Dere også gjør det. Jeg skal bare få SJWs etter deg. Er vi glad for at Ina er ikke her? Jeg tror vi er det. Hun er egentlig bare midt imellom oss. Jeg må... Hva faen, Kim? Sånn suck puppet. Stakkars Ine. Eller nå skal jeg bare si sånn, hun kommer ikke til denne episoden, så hvem bryr seg? Hun kommer ikke tilbake i den sett, sånn. Nei, hun er død. Ja. Så, det var noe jeg hadde tenkt å si, men jeg husker ikke hva det var. Vil du gå til WandaVision, vil du vente litt til? Jeg vil gå til WandaVision. Ok. Sikkert? La oss gå til WandaVision. Skal vi ta den vekk fra... Vi tar WandaVision ned. Ok, og så setter vi den rett her, så flasher den foran dere. Så for dere som ikke vet, eller når enn dere gidder å høre på, WandaVision er ferdig nå, så nå er alle 9 episoder ute. Innen denne episoden er ute, så har til og med Falcon Winter Soldier begynt. Nei, ikke helt enda. Ikke det uken etter da? Denne kommer ut nå på fredag. Mm-hmm. Og nå på fredag kommer ingenting ut Disney Plus-messig. Ok, så det er en uke neste. Ja, ja.
Det er bare en ukes mellomrom mellom de to, så skjønner. Vilket skal bare ha 6 episoder, så Fair og limited. Ingen sesong 2 på den. That's fine. Så det blir spoilers for WandaVision. Så hvis dere ikke har catchet opp på serien, punktum. Skip til neste tema. Hvor tid er neste tema? I no fucking idea. Så I don't give a fuck. Er du klar da? Jeg er klar. La oss snakke WandaVision. Ok, la oss snakke hovedsakelig siste episode, semi-siste episode, rundt der. For vi snakket, når siste gang vi snakket om det, så var vi i midten av serien. Ja. Nå, det har skjedd mye siden da. Så ja, neste siste og siste har kommet ut. Da har jeg to spørsmål til deg. Mm-hmm. Hva synes du om slutten? Mm-hmm. Og, nei, tre spørsmål. Hva synes du om post-credits-scene? Ja. Og uansett hva du føler om post-credits-scene og avslutningen, hva synes du om serien generelt? La oss begynne med hva jeg synes om serien. Ja. Jeg synes det er en flat... Careful now. Jeg klarte ikke å si noe. Vær jævlig forsiktig. Jeg synes det er en utrolig flott serie. Det er, oh, ja. Jeg trodde du skulle si det var en flott serie. Åja. Oh, jeg likte det. Jeg likte det. Men du er ikke vi venner da? Det er et frisk pust fra utifra veldig annerledes. Snart 30 Marvel-filmer som har kommet ut 2 ganger i året, 3 ganger i året. Mm-hmm. Og det at de har laget et produkt som ikke kan eksistere i noe annet enn det mediumet det eksisterer i, det vil si en serie, det liker jeg veldig godt. Så, To the Moon, dataspillet, de gjorde det samme. Det kunne ikke eksistert som en filmserie, bok, whatever. Det måtte være et spill. Ja. Og denne serien må være en serie for at det skal fungere. Ja. Ikke bare var det en god serie, det var en godt skrevet serie. Sånn, as far as sitcoms go, det var en godt skrevet serie for å være en sitcom til og med. Ja, altså, bantene var morsomme, liksom. Ja. Så, altså, jeg skal ikke, de var ikke hysteriske, men det var sånn, vi fikk noen chuckles. Så, ja, og det gir mening i forhold til konteksten. Ja, ja. Yeah, yeah. Det var godt budsjett, altså utrolig, utrolig gjennomført, laget, produksjonsmessig. Mm. Og de stiller noen veldig gøye spørsmål om hva det betyr å være godsinnet eller ondsinnet. Få det til å tenke litt. Så få det til å tenke litt. Hvilket er aldri en serie jeg trodde skulle få meg til å tenke. Frem til nå så har det bare vært sånn, du er en good guy, du er en bad guy. Du har gått fra å være en bad guy til å være en good guy, eller du har gått fra en good guy til å bli en bad guy. Mens her er Wanda liksom sånn omnipresent i begge kategoriene, sant? Og du skjønner det også. Med vilje en bad guy, men i den forstand at en bad guy kanskje ikke vil se på seg selv som en bad guy. Ja, men man kan fortsatt angre på det hun har gjort, selvfølgelig. Jeg vil fortsatt ikke si at hun er en skurk, men jeg kan skjønne hvorfor folk vil være redd hun. I Westview i hvert fall. Ja. Når, altså, det er en urban legend nå. I stedet for å bare sånn, har noen hørt om The Scarlet Witch? Det er sånn. I stedet for å spørre hun liksom sånn, kan du slippe meg ut herfra? Mm. I den siste episoden, så sier de bare sånn, jeg vil bare holde barnet mitt igjen, eller kan jeg få sove? Jeg er så sliten. Mm. De har bare helt gitt opp på hele livet sitt. Fra nå av så er det bare sånn, den minste lille pausen jeg kan få, det hjelper meg mye. Til å si, drep meg. Ja. En av de bare må drepe dem. Det er sånn, fucking hey. Ja, hun fra That 70's Show. Ja, virkelig, det var dark. Jesus. Men jeg skjønner, I'm gonna put a foot up your ass! Jeg skjønner utrolig godt. Ja. Og så vil jeg snakke litt om post-credits scene. For hun er... Så du har den første post-credits-scene. Den er mer Captain Marvel-esk. Ja. Monica Rambeau, som da blir sendt inn til kinoen. Husker du når vi hadde kino? Så da viser seg til Van Skrull. Himmelig mye på den scenen. Himmelig mye. I'm sorry if I was on. He wants to talk to you. The man from... Åja. Hvem kan det være da? Og jeg tenkte, please. Jeg trodde det var bare en post-credits-scene, skjønte jeg. Så når jeg så den, så var jeg sånn, are you fucking kidding me? Please, takk Gud, de hadde to. Så kom vi til den andre. Hva synes du om den første? Den første, ok. Jeg er... Som en tease-messig, jeg guess. Jeg er intrigued, for jeg lurer på hva superkraft hun ser. Men jeg lurer på om det blir kanskje i stedet for Captain Marvel 2, så blir det kanskje en hint til Nick Fury-serien, Secret Invasion. Der blir det mer sånn Skrulls-greier. Ja, helt sikkert. Space War-greier, I don't know. Noen greier der. Hun fikk jo superkrefter av å gå gjennom denne barrieren. Hun fikk det. Jeg liker den karakteren så langt, men jeg må se mer om hun får ha en ordentlig avgjørelse på hvor mye liker hun egentlig, sant? Altså, jeg liker hun godt nok. For hun er en sånn som er ufeilbarlig good guy.
Ja. Ja. Hun kommer alltid til å gjøre det rette. Hun kommer alltid til å, til å velge å redde noen fremfor å drepe noen. Hun kommer alltid til sånne ting, så det er sant. Mm, mm. Så det blir spennende å se hvordan hun og... For hun skal være med i Captain Marvel 2. Marvel. Ja. Hun skal være med i Captain Marvel 2, og det er jo neste gang vi får se henne, så det, jeg antar det er den filmen de bygger opp til. Så yeah, that's, you know. Men igjen, det er nye regissører, det er nye manusforfattere, det tror jeg, så vi får se om det blir mye bedre. Men den er samme Brie Larson. Husk! Den er samme Brie Larson. Thor 1 og 2, og så Ragnarok. Visste du at Brie Larson i et intervju ble spurt hvem Captain Marvel sin skuespiller er? Og hun kunne ikke svare. Hun gjettet bare sånn. Hun gjettet mange skuespillere. Aldri sitt eget navn. Brie Larson tippet seg selv? Nei? Hun tippet alle andre enn seg selv. Fordi hun er ikke peiling. Uff. Men altså, ja, ja, for all del. Greit nok. Det er litt morsomt. Sånn er det når du har laget to. Han er på vei liksom. Vi har fått en ny Vision. Ja, jeg hater dette der. Men jeg skal si, kampen mellom Vision og Vision, holy shit, den var kul. Det var veldig Man of Steel-aktig. Mm. Det var bare sånn, kappa flyr ned bakken, hive mot trucken, og det var bare sånn, oh fuck yes! Skal det hurt? Avsluttet også med liksom, han kunne snappe nakken, liksom. Jeg tenkte bare, gjør det, gjør det! Men de gjorde en Marvel-ting, og det var bare sånn, nei, la oss snakke om det. Pitch. Det er veldig de å gjøre også, sant? Det er det. Men jeg skjønner hvorfor. Men jeg er også litt sånn, jeg håper på... De hadde ikke klart å slå hverandre ut. Nei, men kan vi være ferdig med Vision nå? Hør, jeg var ok med at han døde i Infinity War, men jeg er mer ok med at han fikk den avslutningen i en drømmesekvens gjennom hele WandaVision. Den avslutningen han har med Scarlet Witch er kjempeflott. Mm-hmm. Men nå håper jeg virkelig ikke vi ser Vision igjen. La han bare være død. La oss gå videre fra Vision. Men du vet hva som skjedde. Sånn som med Iron Man. La oss gå videre fra Iron Man. Du vet hva som skjedde. Ja... Vision unlocket alle minnene til whitewashed Vision. Og I need to fuck the blacks. Essensielt gjorde han den nye Vision om til en Vision som ikke har vært med på WandaVision, hvis jeg har forstått det rett. For han har jo ikke minnene til alt som har skjedd etter at han døde. Kan jeg bare si at generelt slutten på WandaVision er sånn, jeg likte veldig godt den serien. Ja. Og hvis vi noen gang gjør en maraton til neste Avengers-film, så har jeg null problemer med å inkludere den serien. Mm-hmm. Altså, jeg kommer ikke til å grue meg, liksom. Da. Jeg skal ikke si at slutten var dårlig, men veldig underwhelming. I den forstand av at jeg føler jeg har mer spørsmål enn jeg har fått svar. Ja. Da har de gjort jobben sin riktig, da. Hæ? Da har de gjort jobben sin riktig. Ja og nei. Ja, i den forstand av at universmessig så har de gjort noe riktig på at jeg er mer spent. Mm-hmm. Jeg er nysgjerrig på Doctor Strange 2. Captain Marvel, I guess. Spider-Man og mer Scarlet Witch, sure. Yeah. Fordi at nå har hun fått drakten, nå er hun faktisk Scarlet Witch, så hva vil det bety for universet, sant? Vil hun være en bad guy nå, sånn som jeg har sett hvem, eller hva? Men det gjorde ikke, hvis du ser på det sånn one-off-messig som det blir urettferdig å si one-off, for det er avhengig på at du har sett noen av filmene, men hvis du, jeg kan se på Iron Man 3 og si, jeg liker ikke den filmen, men jeg liker Iron Man-karakteren, jeg liker universet de har bygget. Det går helt fint å si, for eksempel. Jeg liker ikke Thor 1, men jeg liker Thor Ragnarok. Det er veldig sånn, jeg liker den filmen for det han er, jeg liker ikke den filmen for det han er, eller ikke er. Og WandaVision er sånn, jeg liker ikke slutten for det de kind of lovde meg i starten. Precis. Og jeg følte ikke det var godt nok. Men... Hun kinda gjorde ikke det. Du hører ungene på den siste post-credit-siden. Hvis det ikke det var et minne da. Også, dette er problemet når du får med deg sånne ting på nett, og du holder deg oppdatert i produksjoner og sånt. De kidsene kommer mest sannsynlig til å ha en fremtiden som Young Avengers, så de blir liksom det neste som tar over Mantle for Vision og Scarlet Witch. Right. Hvilket er kult, men hvordan de gjør det nå, er faktisk noe padding fordi at måten de har sluttet på. Så det er en av de tingene som får meg til å si sånn, ok, men hun måtte fortsatt drepe barna sine og barna sine. Den følelsen, ja. Hun skuespilleren, Elizabeth Olsen, herregud så flink hun er. Mm. Den scenen når hun ser Vision på bordet, i biter, by the way, hvilket er fucking traumatizing. Herregud. Dritflink skuespiller, ass. Hun er det. Det eneste, skuespillet jeg hadde problemer med hun, det var liksom hver gang hun åpnet og lukket kjoldet. Jeg føler det ødlet litt av det hun følte. Når hun var lei seg, så var hun genuint lei seg.
Og så var det bare sånn Åh, det var sånn What? Hæ? Jeg tror de måtte gjøre det på for liksom vise det, er veldig vanskelig å si, det er veldig vanskelig som en regissør å si du har nå mistet mannen din. Mistet alt du noensinne har stått for i ditt liv. Ja. Og nå åpner du en portal og så alt en sitcom. Det er sånn, hvordan skal du føle deg? Å ja, og du er verdens kraftigste beist noensinne. Og nå plutselig, ja, der igjen. Ja. Svart fitt. Mm-hmm. Og nå i farge. Vær så god. Så, altså det er sånn action. Ja. And action. Nei, det make-up kommer de med en gang. Nei, men altså det, jeg tror hvis du ser på serien som hvordan skal jeg forklare dette best? Serien, for meg så du kan kinda se det som en one-off, litt grann. Serien er en one-off. For meg er det en one-off. Ja. For meg, jeg håper det er miniserie, ikke en sesong. Serien, den skal gi meg kontekst for ting som skal skje videre neste filmer. Ja. Det vil si, det har de sagt også at det skulle være i serier. Hvis det ikke hadde vært det, så hadde jeg klikket. Men det vil si, når jeg ser en film som kommer ut senere, og på en måte min underholdning, eller min glede av å se den filmen, blir økt fordi at de hadde en referanse eller noe sånt til noen som var med i den serien. Fair, jeg er helt med på det. Jeg er helt der. Selvfølgelig, hvis jeg hadde lest tegneseriene, så hadde jeg sikkert fått enda mer glede, sant, for alle referansene de gjorde. Men det har jeg jo ikke gjort. Nei, og det er jo ikke, det er ikke sånne ting som er viktig heller. Jeg forstår jo referansene, fordi de refererer til noe som heter House of M. Men det er sånn, det er lenge siden jeg leste den, så det er sikkert referanser jeg ikke forstod engang. Men det var veldig annerledes i forhold til hvordan de gjorde House of M, for den er mørk som faen. Men da var ikke det Disney bak det, da var det Marvel. Ja. Det var det. Nå er Disney bak det, så er det sånn, vi kan ikke gå for mørk. Men det er det jeg vil at de skal gjøre. Jeg vil at de skal ta den sjansen og bare gå litt mørkere. Og det er kind of håpet at de skal gjøre i WandaVision, selv om det er et av det mørkeste de har klart å gå. Det skal jeg si. Det er ganske mørkt der inne. Ja, men det er bare jeg kunne lett seg for meg sånn, hun hadde ikke tenkt å drepe ungene på gaten der med de to liksom tauene hun hadde. Altså Agatha Harkness liksom. Altså hun hadde ikke tenkt å liksom bare sant? Altså, det hadde ikke skjedd. Hadde det skjedd sånn, episoden startet bare, velkommen tilbake til WandaVision. Og så er det bare hodene gått av, og så ruller det. Bare ruller det, og så bare ser hun bare, I didn't want him anyways. Knuser hodeskallet på alle sammen, Mortal Kombat. I can make new ones. Oh my god. Goodness gracious. Så andre post-credits-scene. Vi kommer ikke til den. Andre post-credits-scene. Jeg liker den, det eneste, ok, dette er nitpick, jeg er veldig glad Ine ikke her, for hun har vært sånn, oh my god! Mm-hmm. Drone-shoten, merket at den bevegde seg litt grann, litt sånn, klarte ikke helt å få en smooth. Åja, ja, men det var jo fordi de spolte. Ja. Altså, de hadde filmet en drone-shot som var baklengs. Ja, både baklengs og det, men hun var ikke baklengs. Den ene så ful gikk bare, svømte baklengs, ja, i elven. Og, men det er bare nitpick det. Det er nitpick som du kommer til å se i alle filmer hvis du begynner å legge merke til det. Så det er ingen film. Men det er det jeg hater at filmskolen går med dette her. Det, ja. Jeg fucking hater det. Derfor sier jeg nei til filmskolen, for da kan du kose deg. Og du ser når transition går fra, enten om det var helikopter eller om det var CGI, det vet jeg ikke. Men du kan se når transition går fra liksom wide shots, fjell, bla bla bla, til close-up kamera, eller droneshotten, eller hva det er for noe de brukte. Ja. Men altså, det, igjen, det er bare nitpick, det tok ikke meg ut av det. Nei, for den anden som svømte baklengs. Igjen, til og med det plagde ikke meg heller. Det var egentlig bare sånn, ok. For jeg var mer sånn, det er post-credit-scene, hallo. Ja. Dette kan ikke være Captain Marvel igjen. Dette må være noe annet nå. Og så ser du hun, og så er det sånn, ok, så hun har bare forlatt landskapet. Nei, det er en illusion. Hun driver faktisk å gjøre research på hvem hun egentlig er. Så skurken har det rett hele tiden. Yep. Og hva er det hun har unleashed på verden? Hva er det? Ja, og det er noe vi kommer til å få se i Doctor Strange 2. Mm. Og det gleder jeg meg noe jævlig til nå. Og det er nå, bare hvor creepy det var å se liksom hun i kanten av sengen, sånn som det der. Sånn Insidious-vibber. Det er sånn, jeg tenker sånn, jeg håper til Gud at det er skrekk i Doctor Strange 2. Fordi han skal, Derrickson skulle gjøre det til en skrekkfilm. Og så fikk han sparken. Stemmer det. Og så Sam Raimi kom inn. Og han er jo flink med skrekk, men han gjør skrekk på en sånn skrekk-komedie-måte. Ja. Og det bekymrer meg litt, for det er sånn, en måte er sånn, det er Sam Raimi, vi får sikkert mer sånn, you know,
I wouldn't want to fight me either memes. I wouldn't want to cast a spell me either. Altså, men, de hadde jo blitt skuffet uansett. Altså, ja, på grunn av at den normale regissøren har gått det ut. Det er bare det der med, fucking ta sjanser, please. Gå en helt annen retning som vi ikke forventer. Sånn at vi kan bare sånn, få forskjellige perspektiver enn bare liksom, åja, den fargetonen heter den fargetonen, så da må det være MCU. Altså, you know, eksperimenter litt. Det er det jeg bare sier. Men vet du hva som skjer når du eksperimenterer, Kim? Da får du kjemikalie X. Da får du en hel haug med folk som har sett første og andre episoden av WandaVision, funnet ut at dette er ikke noe for meg, og så har ikke de sett resten. Det er det som skjer når Marvel og Disney tar sjanser. Det er altså mange, mange har jo fått et overbevis om å se resten av episodene, i stedet for at de bare synes at det er interessant å se det selv. Men WandaVision har jo for så vidt en annen tone i forhold til hvordan vi var når vi så den første gangen. Age of Ultron, Civil War, Infinity War, Endgame, og så WandaVision. Og så, det må være en annen type tone til... Men igjen, altså, hvis du foretrekker den tonen til WandaVision, og du blir skuffet hele tiden på grunn av tonen blir litt annerledes, så er det sånn, I'm sorry, men det blir den eneste serien du noensinne kommer sikkert til å se, for jeg tror WandaVision blir en limited serie. Ja, de kan ikke gjøre en sesong 2. Nei, det kan de ikke. Og jeg hater at det er rykter, det er bare rykter da. Så sier jeg liksom bare, ja, de diskuterer den andre sesongen. Det er sånn, please, don't. Det hadde ikke passet. Jeg vil heller at du skal gjøre en Falcon Winter Soldier sesong 2, liksom. Hva skulle de gjort for en sesong 2 da? Skulle de stengt seg inn i en annen TV? Skulle de This is Eastview! Dette er Eastview, og så er det bare radio. Northview. Radio, liksom. Og så er det en sånn crossover med Eastview. Det hadde vært kult, egentlig. Det hadde det. Bare en radio, et radioshow. Oh, fuck. En hel sesong med bare audio. Og så på tre sesong så har de Eastview og Westview. I krig mot hverandre. Nei. Så du ser to skjolder og så bare Nei. Sånn Nei. Nei vel. Radioshow. Radioshow. Ok, folkens. Krig. Jeg fant på denne ideen, Disney. Dere kan kjøpe den av meg. Nummeret mitt er Og Du vet, i stedet for å sa pip, så bare skriver jeg nummeret ditt. Sad, dude. Men ok. Ok. Nei. To me. Det lukter middag. Det gjør det. Sulten. Jeg, nei, men jeg, ja. Da har vi sagt det vi trenger å si om WandaVision, jeg. Ja, ferdig. Ferdig det. Vet du hva jeg har begynt med? Hva har du begynt med, Joachim? Har du hørt om et spill som heter Valheim? Nei. Nei. Burde jeg? Ja. Ok. Ja. Da gjør jeg det nå. Jeg ringer noen. Jeg har aldri vært med på det før. Der. Et spill kommer ut, altså det er jo i sånn early access nå, på Steam. Ja, online spill? Ja, koster sånn 145 kroner eller noe sånt, ikke mer enn det. Excuse me. Du kan spille single player hvis du vil, men absolutt alle på min venneliste på Steam spiller det. Ok. Samtidig. Og hvor stor er det i venneliste? Jeg vet ikke, sånn Hele 60 en person. Eller noe sånt. Ok. Men, wow. Men det er liksom, det har tatt hele jævla verden med storm. Det kom ut for sikkert en måned eller to siden, og det har sånn over 500 000 concurrent players nesten hver dag. PC-exclusive greier, eller? Ja. Og det er laget av 5 folk. Ok, veldig indie. Ja. Ja. Jeg kommer sikkert til å høre dette hvert, jeg kommer sikkert til å kikke off mer. Men, dude, det har kikket off som faen. Ja, men jeg har ikke hørt den det. Jeg har hele tiden tenkt sånn, ok, det er litt sånn som... Hva heter Valheim? Ja, husker du med V? Husker du Ark? Spilte du Ark noensinne? Nei, men jeg vet hva det er. Det er dinosaur-greiene, sant? Ja. Jeg spilte the fuck out of det spillet. Gleder du til 2 år med Vin Diesel? Men, jeg tenkte alltid... Jeg jobber, jeg har ikke tid. Hvis jeg skal spille et sånt spill som det, så må jeg på en måte ha hele helgen, eller jeg må kunne spille det når det passer meg. Og når det passer meg, så passer det mest sannsynlig ikke de som jeg spiller med. Ja. De er arbeidsløse. Og det er ikke jeg. De er en gjeng med tapere, de. De er en gjeng med dritt, nei. nei, men altså, de er arbeidsløse. Det vil si, de har en døgnrytme som sier at de er våken om natten og sover om dagen. Det kan ikke jeg gjøre, for jeg jobber på dagen. Ja. Så jeg tenkte, jeg skal ikke spille det. Hvis jeg spiller det, så kommer jeg til å bli avhengig. Hvis jeg blir avhengig, så kommer jeg til å gå utover hele døgnrytmen min. Kommer jeg til å gå utover jobben min. Kommer jeg til å gå utover syken min. Altså eneste jeg hører fra kollegaer som spiller, fra kompiser, bare sånn, dude, Valheim, dude, du må prøve det. Bare sånn, fuck it, jeg kjøper det. Og så spilte jeg det på fredag.
For to dager siden, da fikk jeg det. Og meg og en kompis satt i 8 timer i strekk og spilte Valheim. Okay, så det er veldig... Det er den neste WoW da. Åh, fy faen! Ja. Nei, det er ikke den neste WoW, for det, WoW, da sitter det 16 timer i strekk. Ja, men nei, jeg bare tenker sånn, you know, det neste spillet folk blir avhengig. Men sånn er det med alle nyspillere, guys, så det spiller ikke noen rolle. Hæ, ikke det? Dette har tatt helt av. Ja. Og de 8 timene, de gikk som bare det. Jeg har spilt til sammen 16 timer siden fredag. Det var det jeg satt og spilte før du kom i dag. Ja. Det er det jeg kommer til å spille når du går i dag. Jeg trodde jeg skulle sove her i natt. Og jeg har ikke engang sagt hva spillet er, sant? Det er bare en open world Viking simulator. Ja, det gir mening, sant? Med Warheim. Du hogger trær, du lager deg hus, du fighter sea serpents og elders og hjorter og... Så hvor mange karakterer er det som kaller seg selv for boy, eller Kratos? Du, det vet jeg ikke. Jeg spiller på en privat server, kun meg og kompisen min. Ok. Men en gang du går online, så er det bare masse boys der. Jeg lover deg. Karakteren min heter... Hva faen var det karakteren min heter? Sigurd. Baldureirir eller noe sånt. Baldureirireid? Baldureirir eller noe sånt, jeg husker ikke. Men, sånn. Det er ett navn? Ja. Ok, ingen minnestrekk der. Nei. Nei, ok. Er det en pastor for en eller noe? Nei, ok. Nope. Nei. Spiller noen rolle? Nei. Men det er bare utrolig koselig. For det eneste du gjør er jo liksom, du samler ressurser, bygger deg et hus, skaffer deg bedre ressurser, lager bedre våpen, og så skal du ta bosser. Ja. Og du må ut med bosser? Ja. Ja, ok. Skille med tre og metall, ja, med tre, metall og stein. Stein. Ja. Mm-hmm. Ok. Plastik har ikke vi fått enda da. Nei. Men du kan bygge skip, du kan seile rundt, du kan utforske nye steder, det er masse forskjellige biomer. Og jeg tror grunnen til at det er så gøy og avhengighetsskapen er at det er så utrolig tilgjengelig. Det føles ikke ut som at det er for vanskelig, men det er ikke for lett heller. Og så er det med en sånn høy polygon count, lav oppløsning på tekstur, stil, sånn at PC-en din, altså du kan kjøre det på en potet, og det kommer til å se bra ut. Så Minecraft altså? Ikke Minecraft, Minecraft er firkantet. Aha. Firkantet 4K, ok? Ja. Ja, så får deg Minecraft bare med... Ja, det er egentlig litt Minecraft. Som 5 monitorer. Så får deg Minecraft bare at bakken ikke er firkanten din rund, sant? Teksturen har lav oppløsning. Det ser jo fortsatt bra ut, men ja. Ja. Ok, så det er også noe du anbefaler da? Ja, veldig. Ok. Men... Sørg for at du ikke har en jobb da? Sørg for at du ikke har en jobb. Spill på en server der det er folk på, eller spill med venner. Ja. Det er mye gøyere med folk. Tok boss nummer 2 i dag. Det var veldig gøy. Ok. Så ja. Det var papp og papir, nå er det på plass igjen. Ja. Så har du det. Neste boss er troll. Hvorfor føler jeg at alle er troll? Er liksom, la meg hente, en troll, en stor edderkopp og så en stor fisk? Det er en hjort, det er en stor hjort, eller? En hjort er en boss? Ja, en gigantisk hjort som skyter lin. Ok, jeg tror den er vanlig. Jævla nei. Farlig beist. Du har en hjort, du har en sånn tre dude, sånn treebeard-type lignende fyr. Farer inn særlig, liksom? Sånn, ja, ser sånn ut, ja. Ok. Det er et troll, som er en gigantisk ting. Det er... Så du finner på toalett der, så hører på det? Et gigantisk skelett, tror jeg, og jeg husker ikke hva den siste var. Så alt er gigantisk? Alt er stort. Ok, så det er sånn Attack on Titan bare i vikingtiden. Det er litt interessant. Jeg har ikke sett Attack on Titan, så jeg vet ikke. Og så har du jo sånne ting som terraforming, du kan liksom grave ned i jorden, og du kan bygge ting. Og når du skal bygge et hus, så må det faktisk være strukturelt sound, altså du kan ikke bare liksom bygge opp, og så bygge bort evig. Hvis du skal bygge bort, så må du ha liksom strukturer som støtter deg oppover, bortover. Ja, sånn er, ja. Sånn at det ikke faller ned. Ja, ok. Så det... Ok, jeg vet ikke om jeg kommer til å spille, fordi jeg gamer ikke veldig lite på, spesielt PC. Ja, det er for spesielt interessert, absolutt. Ja. Men alt som har vikingtid å gjøre og sånt, jeg klarer ikke å falle innenfor det der. Sånn middelaldertid, bare sånn, sitter på en heste, bare sånn, where are you at, Arthur? Det er liksom, alt det der Game of Thrones, Valheim, Assassin's Creed Valheim, Valheim Creed, I don't fucking know. Altså, alt som har med vikingtid. Jeg klarer ikke å falle meg inn på det. Fantasy. Den type fantasy, i hvert fall. Men Ringenes Herre klarer jeg.
For eksempel, men det er jo litt sånn, det er jo mer sånn ekstra da, i forhold til lore-messig. Det er jo mye basert på Dorian-mytologi også. Ja, men jeg tror kanskje måten de gjør det på er liksom, ok, det var bra liksom. Og det er ikke noe sånn som jeg sier bare fordi jeg så det var liten, det sånn, jeg så det på nytt igjen, så var jeg sånn, det er enda bedre enn jeg husker. Å, oh, ja, ja, ja. Sånn? Og det er ikke noe du føler ofte. Vanligvis er det sånn, det du husker seg bra, det ser ikke du igjen, fordi du vet det kommer ikke deg bra igjen. Godzilla 1998, everyone. Ikke at det er det samme greia, men ja. Den grunnen til at du ser Ringens Herre en eller to ganger i året. Ja, det er mange som gjør det. Ja. Ja, jeg har ikke sett Extended. Det er bare kos. Ja, det kan jeg tenke meg. Har ikke du sett Extended? Ikke enda. Men visste du at... Har ikke du råttet igjen? Når han sparker i den hjelmen, så knakker tåen seg inn. Gjorde han det? Ja. Det visste jeg ikke. Nei, det visste jeg ikke. Det eneste jeg visste var liksom bare med Sarah Man, bare sånn, ok, når du blir stabbet så går du bare, det var sånn, Peter, vet du hvordan det er faktisk å bli stabbet? Ja. Det er sånn, det er ikke noe du vil høre. Det er sånn, for jeg vet det. Gjør. Jeg vet hvordan det høres ut når en mann blir stabbet. Ta deg i pungen. Jeg vet hvordan du blir stabbet. Rolling. Bare gå vekk. Det er en av de, ikke nye, men det er de mest populære memesene nå med Ringens Herre. Det er liksom sånn, du ser Ringens Herre, og når de er på den orkecampen, og så har Rohan, de har liksom bare slaktet alle orkene, og så prøver de å finne Merry og Pippin, og så kommer de der, og så er alt brent til grunnet, og så blir han, Aragorn, blir kjempesint, og så sparker han i en hjelm, og så skriker han, og så går han ned på kne, da knakker han tåen sin, på ekte. Men... Damn. Du kan ikke se den filmen med noen som ikke har sett den, eller noen som ikke vet det, uten å si sånn, visste du at du knakket tåen sin? Det er liksom... Fuck! Det er... Nei! Hver gang du ser den, så må du... Altid noen? Du er nødt til å si det. Det er alltid noen som sier det, og sånn, visste du at han knakket tåen? Vent, så hvis jeg ser den alene, og bare sånn, visste du at... Faen! Stupid, nå slår jeg selv skald. Faen! Folk som går forbi vennet mitt. What the fuck? Hva er det som skjer? Nei, folk ser gjennom vennet mitt, de ser TV-en bare... Ah, visste du at det? Så altså, bare står du bare hører deg og går liksom, jeg kommer... Visste du? Det er sånn, uansett hva du gjør. Hvis du, hva det heter det der? Er det, ja, det er vel for sånn cosplay, men når du spiller, det er et område du spiller som i vikingtid og sånt, det er bare teatergreier. Folk som har sånne interesser, så hvis de blir sint, karakteren ditt blir sint, og sparker noe, de bare går ut av karakteren, så er det bare sånn, jeg visste at han er sånn, han er Aragorn, og han fyrer han vårt, og han knakker tårene sin, og sånn faktisk. Men hva er det sånn pride-greie med sånn der, jeg er den som kan mest, så jeg må si det, eller? Egentlig så er det sånn, det er så mange som antar at ingen vet det, og så vet egentlig stort sett alle det. Men det er jo kind of ironisk, ja. Sant, og så er det sånn. Det er sånn i kinosal også. Ja, visste du at alle bare går i usynk på nevnet? Visste du? 12 timer med det der, fuck off. Nei, jeg skal se de, mest sannsynlig alene, men så er det noen jeg har ironisk nok snakket med, som jeg skal møte neste fredag, som sier at hun har en tradisjon på, jeg ser Ringens Herre en gang i året, alle tre filmene, gjør en maraton. Jeg bruker en helg på det, liksom. Minst en gang i året, liksom. Og da er det sånn, ser du alene, eller bare sånn, nei, jeg pleier alltid å ta med meg og se noen. Og når du nevner dette, så er det sånn, nei. Er dette en sånn... Nei, hun skal akkurat si en fakta. Skal dere si det? Skal dere se filmene? Nei, vi skal ikke, så vidt jeg vet. Men så er det sånn, når jeg tror hun skal nevne den, så sier hun plutselig bare sånn, visste du at termitter lever kun opp til 6 år, og det var det? Og sånn, midt i en random scene, liksom. Nei, akkurat det jeg sparker. Du må slippe ringen, liksom, og det bare sånn. Akkurat det jeg sparker, så må du bare si sånn, visste du at mitokondrien er powerhouse of the cell? Det var sånn jævlig kjedelig fakta, sånn dull shit. Hei. Nei, men det er sånn. Fotosyntese er ikke kjedelig. Min far døde det, ok, så vær forsiktig. Nei, men det er sånn, fucking smelter ned i lavaen, så er det sånn, visste du at Qing-dynastien måtte bruke opp til 6 år for liksom komme seg til krigen, og så klarte de å beseire for å så få inn masse ris. Ris nok til at de kunne mate hele familien sin. Visste du det, eller? Bare sånn, hallo? Nei, det visste jeg ikke. Det er akkurat som hun sitt problem med, hallo? Kan du svare meg? Jeg synes ikke dette er interessant. Har du ikke mye? Er det du sier?
Så ja. Casting into the fire. det blir min måte å se Ringenes herre på. Og jeg gleder meg. Fan, jeg har ikke... Jeg vet ikke, men jeg tror jeg skal holde meg under Ringenes herre nå, jeg faktisk. Jeg har enda ikke sett... Eller jo, jeg har jo sett Harry Potter-filmene, men jeg har ikke sett disse. Jeg kjøpte jo den i november. Åja. Jeg har ikke... Er det sånn med Harry Potter også? Det er sånn, på en eller annen scene så er det sånn, visste du at han knakk nesen sin når han vifte med staven? Eller, I don't know. Jeg kan si fra når jeg har sett alle. Ok. men du vet jo om dette med faktum er Ringenes herre, fordi at du har sikkert hørt at folk sier det. Ja, jeg har hørt at folk, altså det er samme som... Eller du når, er en av de som nevner det hele tiden. Jeg også er en av de som nevner det. Shit. Men det er samme som når han er Tom Cruise hopper over den bygningen, og så knekker han foten sin. Det er liksom sånn... Ja, det blir det neste, hvis at han knakker... Ja. Alle sier det, alle som vet det sier det. Og så sprer det seg bare. Til slutt så vet alle det. Og så sier alle det likevel. Visste du at vann er bra for kroppen? Midt inn ser noen stabber. I'm no man, stabber han i fjeset. Visste du at vann er bra for kroppen? Visste du at det var en mann som spilte hund som skuespiller? Oh my god. Det er derfor det er veldig morsomt. Men du lører ikke det hele tatt. Men hei, vi har et nytt segment i podcasten vår, der vi skal snakke om politikk. Du hørte riktig. Nei. Jeg var sånn, go on. Hva er det nå som skjedde? Eller er det... Ukeskunde? Ukes... Har vi en ukeskunde? I don't know. Jeg har ikke hatt en kunde på lenge, fordi går han da. Men... Fru Øvrebø tilbake. Kanskje hun blir på navnet. Fru racist? Nei, hun er ikke racist. Hun falt og knakk skulderen sin hos oss på nyttårsaften. Så har hun vært vekk en stund. Dette er en kollega? Kunde. Ok, det er ikke hun kunde du hever ut? Nei. Nei, ok. Hun her er veldig hyggelig. Hun her er veldig hyggelig, ja. Veldig hyggelig. Ok. Så, men ingen shitty kunder? Jo, det er alltid en shitty kunde. Men ikke noe sånn verdt storytime-messig? Nei, ikke sikkert. Altså, jeg kommer ikke på noe. Nei. Men, så, men hun rasistisk har ikke vært tilbake igjen, sant? Nei, men hun sa jo det i historien, at hun hadde sendt et brev. Nei. Til deg? Til butikken. Hun sendte ikke en e-post. Jeg skrev et brev? Hva kom den du og leverte han nå, liksom? Han skrev det på PC-en og printet ut da, heldigvis. Men, og så ga han til du igjen, ja. Ok. Veldig sånn one-sided, sånn hundes versjon av det som skjedde. Jeg mener, ikke for å forsvare noe, men for å være devil's advocate, det er jo kind of det du forventer når noen skal gi deg en ting. Sånn. Hvis noen anklager deg for stjeling, så sier de sier saken på hvorfor du stjal. Ja. De sier ikke sånn, men når jeg tenker meg om... Men hun utelukket jo å si det hun sa til oss da, på brevet. Ikke at rasister er smarte. Sant. Det kan ingen av oss si. Men hun har vist... Hun ble sett av en kollega av meg som bare sånn, hun der kjenner jeg igjen. Bare sånn ute, eller? Nei, på jobb. Hun kom innom en gang senere. Herregud, ok. Og så bare... Heed my warning. Hadde hun, mente hun det at vi hadde sørget for at politiet hadde... Sperret kortene hennes. Det var vår feil. How? Og så sa en kollega meg sånn, du, hvis hun der kommer inn, så må du bare ringe på vekteren en gang. For at hun slår, hun bare kan begynne å slå. Hun er helt batshit crazy. Men hun gjorde ikke det nå? Nei. Nei, ok. Hva mener du? Nei, hun er bare... For er dette en sånn narkis dame? Nei, ok. Så dette er bare en batshit crazy? Det er bare en gammel dame. Det er bare en batshit crazy gammel. Ok, ja vel. Jeg forventet nesten at hun skulle bare skrike GIVE ME MY CHICKEN NUGGETS! Hvis jeg setter deg kriftklippet. Yep. Ja. Neida. Jo da, men hva skal det brevet hjelpe, liksom? Nei, altså, hun ville jo klage, sende en formell klage, sant? Ja. For at det skulle liksom bli konsekvenser av det som skjedde, sant? Som du gjorde? Ja. Ok, så dette var personlig mot deg, liksom, på sånn... Ja, hun skrev brevet liksom til sjefen for å forklare at jeg og han andre som hun var rasistisk mot var feile personer og det ja, handlet okay. om ugreit. Og sjefen var jo bare sånn, jeg tror på deg. Ligg med de andre, du. Sånn en klump med brev. Ja, han bare sånn, nei, jeg tror på deg etter spant, så ja. Det er greit. Hadde dette vært... USA? Nei, jeg holdt på å si et annet sted jeg jobbet for, men det skal jeg holde kjeften med. Hadde dette vært den fotobutikken jeg jobbet for, så hadde de tenkt, så hva gjorde du gale? Ja. Og så hadde de gitt henne noe gratis for det. Kom tilbake, skal du få mer? Så må du se om de trynet, så må du gjøre det. Hæ?
hei, velkommen tilbake. Men det som er greit med munnbind på jobb er at du kan gjøre en sarkastisk smil, og så er det sånn skikkelig dømme. Jo, du finnes. Jo, fuck off. Jeg greier så, jeg lover. Jeg prøver å huske hva jeg har gjort i løpet av uken, men jeg kommer ikke på det. Jeg prøver å tenke. Jo, jeg drakk jo. Du drakk? Igjen, jeg kjenner jo det at jeg drikker jo mer og mer. Drakk i går. Husker du temaet der vi snakket om at korona kan gjøre folk til alkohol, hva? Og vi bare sånn, det er ikke oss. Kunne aldri vært oss. Svett intenst, drikker hver dag, det er sånn. Jeg drakk jo noe på lørdag. Det er tirsdag i dag, Kim. Ja. Jeg drakk jo noe på tirsdag, det er lørdag i dag. Hva, shit? Jeg trynte den da, jeg sklei på gulvet til hun som vi var oss, og smekket kneet mitt i bakken, og det gjør fortsatt vondt. Så du har blåmerker der? Ja, jeg får ikke blåmerker. Skal jeg blåse? Det går vekk. Jeg hører det går vekk hele tiden. Du kan slå meg så hardt du vil. Jeg kommer ikke til å få blåmerker. Jeg får ikke blåmerker. Det er ingenting på kroppen min som gir meg blåmerker. Så hvorfor kan jeg legge gulvblåmerker da? Det sier litt om hvor hardt jeg falt. Ja. Men høyde da? Det var på det kneet som er friskt, heldigvis. Ja, ok. Kanskje uheldigvis. Jeg vet ikke om jeg har brukt noe. Nei, jeg tror ikke. Men du har... Det har du snakket om her i hvert fall. Jo. Du har kneet ditt? Ja. Du har nevnt det noen gang, men du har ikke fortalt liksom... Jo, jeg har jo det. På en tidligere. Jeg tror det var når vi var Daniel. Jeg kan ikke huske. Over 100 episoder. Var du full da? Nei. Men det er over 100 episoder, Joachim. Nei. Og vi snakket jo fortsatt om filmer og spill, og hvis vi nevnte noe livsrealitet som var innimellom der, og det er mye å grave igjennom, så... Hvilket er vi der? Kanskje vi skal fortelle det neste uke. Jeg tror det faktisk blir en bedre historie for neste uke når Ine er her. Eventuelt. Fordi at Ine... Hun er laugh tracken vår. En essensiell del av historien. Hun er grunn til at du knakker ned ditt. Nei. Men? Men hun følte det, for det var bursdagen hennes. Hun kom på legevakten etterpå, og med Pringles og sjokolade og brus, og bare, jeg har dårlig samvittighet. Okay. Hvorfor er det det, Ine? Du har ikke gjort noe. Åh, jeg føler jeg har gjort det, bursdagen min. Jeg så planla det hele tiden, og så bare viser hun det kart over liksom, ting, så viser en kisse om hvordan hun skulle gjøre det. Jesus Christ. Nei, ja, nei, vi kan ta det i neste ukes rendition, sure, av Backalock podcast, så Joachim forteller historien, yeah, om hvordan han ble bitt av en haj. I kneet. Og måtte wrestle hajen mens jeg svømte mot land. Og gi han en kick i nesen. Måtte fight en blacksprut for å komme meg opp av vannet. Rett etter haien, så er det sånn, ja, takk Gud. Hvis kamer så må vi se, bare den svær blacksprut. Come on. Come on! Ah, come on. Det er egentlig alle John Wick-filmene. Det er det, bare sånn. Akkurat ferdig med det, så kommer det en eller annen. Kommer sånn SWAT-team med armor, bare sånn. Gi meg en pen. Gi meg en lent. Whatever. Bare gi en whisky, så har du det. Ja. Hvor er vi på tid nå? Vi er klar for å si takk for i dag. Det har gått en annen time. Vi har snakket i uten pause. Damn, that's fucked up, dog. Pretty alright, you know. That's alright, alright, alright. Kjenne litt cool branch. Kjenne litt... long branch. Vi har masse Matthew McConaughey-videoer å se på. Han har blitt en vlogger. Hvem? Matthew McConaughey. Kødder du? Han er på Instagram, og han legger ut så jævlig mye rare klipp. Jeg er på internett. Ja, Twitter og Instagram, og han sier så jævlig mye rart. Jeg liker Batshit Crazy som jeg tror han er. Ja. Oh my god. Men det kan vi se neste uke, bare min på med. Ok, så neste uke så snakker vi om... Haiangrep. The Incident, og så snakker vi om... The Blip av kneet. Skal vi review litt av hans... Vi skal binge Matthew McConaughey content. Og du mener ikke skuespiller, jeg mener Matthew McConaughey person på nettet. Matteus McConaughey, den kjette. Han skal vi anmelde som person, basically. Vi skal politianmelde han, tenker jeg. Ja, vi skal politianmelde han for å være for kjekk. For kjekk. Alt for kjekk. Så jeg skjønner hvorfor sånne ting som daddy finnes, hvis jeg sånn, for dette. Jeg skulle ønske han var min daddy. Så da har du det. Det var alt vi hadde for i dag. Jeg håper du synes det var koselig, og så håper jeg du får en god helg. Jeg også.
Og så håper jeg at vi kan alle sammen legge koronapandemien bak oss så fort som overhovedet mulig, rett og slett. Og skal vi plugge litt sosiale medier? Ja. Skal vi det? Vi har Facebook, mm-hmm. vi har Instagram, mm-hmm. vi har YouTube, mm-hmm. vi har Spotify. Ja. For å være litt ekkel, for å være litt nostalgic, vi har det særklart. Vi har Twitch, ja. Og vi har Discord. Google Podcast. Google Podcast og all type podcast du kan finne. Men hvem bryr seg om Google Podcast når du har Spotify? Igjen. Takk. Bare hyggelig, Joakim. Takk. Da snakkes vi neste uke.